aren't they all submarine? Har ikke noen spesielle planer, bortsett fra å kjøre nordover, nordøst. Nei, beklager, nordvest. Temperaturen ligger på 31,5 grad. Det sto at ATV-er var forbudt. Det sto ingenting om motorsykler, så da regner jeg med det går bra. Kan det muligens ha noe med at i en bil er du beskyttet mot dyrelivet og ikke på en ATV? Want to say something, Torger? We're having a great time. We went a long ways to go nowhere, but we had a good time going there, and everything's been good. It's good being with Jarla, and if Patrice ever says it, we're in Niceville right now, and I'm learning how to get nicer. Bye-bye. Bye-bye, dear. Jeg skulle finne en liten koselig vei her, men den var da overforsvunnet. Her camper jeg i kveld. Nydelig plass. Mississippi er høy. Langt over normalen. Men ikke så høyt som det var for 4 år siden. Her bor jeg. Et lille kryp inn. Her er teltplassen. Ikke, her har de grill, bålplass. Jeg har slått opp teltet. Sykkelen er nok ikke noe fare med. Jeg trenger nok ikke låse den i kveld. Da befinner jeg meg på
Grand Gulf Military Monument Park I Mississippi. Det Mississippi. De som trodde at det å campe ute I naturen ville være et stille og rolig sted å være, de tar feil, som dere kanskje hører. Naturen full av lyder. Men det koselig. Det 22. juli, hvis jeg ikke tar feil. Torger reiste hjem I dag. Så det første dagen på lenge at jeg alene. Det har vært grådig kjekt å reise sammen med både John og Terje og de siste dagene med Torger. Men det godt å være litt alene også. I dag tok jeg fram en bok som jeg har hatt med meg nå I 2,5 måneder og ikke hatt mulighet til å begynne å lese på den før nå. Så, men det ble tidlig mørkt, så jeg fikk ikke lest så mye, men får finne fram hodeløkta når jeg kryper I teltet og leser litt til. Her blåder og fint her I Mississippi. Flotte veier. Ja, vi Mississippi River. Visst nok en god del høyere enn normalen. Rimelig stri elv, har jeg sett. Vi strømmer. Bra hastighet på vannet. Jeg sjekket prisen for å ta meg en båttur med disse her skoblebåtene. En 8-dagers tur kom på billigste alternativet var vel $4,000. Da sjekket jeg ikke så veldig mye mer. Se der hvor stri vannet Det
San Antonio, Texas. Det er jo hva som skjer.